Jeg heter da Kjartan Tranes Gadsem. Jeg er fra Norge og Klepp. Garen min den er på 70 hektar. Det er stort sett morenejord, både med og uten steiden. Så Kverneland Ploughen den gjør en utmerket jobb i den jorda. Vi har en firekjærs venneplog. Han er lett å stille inn, både der det er steiden og ikke stein. Han er solide og robust bygd. Slitdelene tåler harde påkjenning før du må skifte dem ut. Resultatet er utmerket. Det er helt topp.